Ja. Og nå skal Ole Arthur også spille urin nå. Ja, det vil jeg si, ass. Alle urin min, så har jeg jo forlatt han. Det er jo ingen i Discorden som spiller urin lenger. Ja, det var på tide. Det var på tide, ja. Det var lei. Ja, for faen, jeg spilte mot VM der en dag, og så spilte jeg som en complete asshole, og så var jeg sånn... Og det var sånn første gang jeg hadde spilt urin på dritlenge, og siden jeg plukket av Sagat, så var jeg sånn, er det det her du har dealet med? Jeg syntes synd, liksom, jeg var sånn, wow, er det det her? Bare egstakkel på egstakkel på egstakkel, bare sånn, er det sånn, liksom? Det en matchen i gang, Ryu mot Honda, det en good old classic match. Det det. Original karakterer. Yes. Får vi se da. Det kanskje ikke like Ryu-favorite som det i toeren, men Ryu har nok fortsatt fordelen i matchen. Ja, det tror jeg. Sick cross-counter buffer inn i EX-fireball fra Olakura. Han har 4 for 4 på DP nå. Det er ganske sikkert. Det viktig mot hånda å ha anti-air bra. Ja, en til god anti-air. 5 for 5. Ja, det utfordringen til hånda. Han må jo riske det på hopp. Absolutt. Og det en grunn til at han heter luftvern Olakura, ikke sant? Losers O. Jeg skal endre fast til Losers Final. Satt. Og det også FD3 det Oh, noen gode medium punches fra Ark her. Kontrollerer bra mot Olakur. Jeg fikk Olakur nok en gang spacen tilbake for å kunne skyte fireballs. Men vi ser han prøver ikke være for predictable med fireballs, for han har ikke lyst til å bli hoppet inn på. Absolutt. Det går Ark for cross-up slammen som ikke blir blokket. Ark med en veldig bra booty slam. Men det resetter også posisjonen til midt på skjermen, som... Som ikke er så veldig Honda-favored, akkurat. Det det ikke. Ole Arthur dasher opp. Nice dash-check fra Ark. Ja, veldig god check. Jeg lurer på om Ole Arthur prøvde å parry. Det var nok en parry-attempt, ja. Et eller annet. DPN hadde jo slått det, but... Nei, chicken. Ja, ikke sant. Det var også en sick combo. God catch fra Ark. Nice. Holdt chargen gjennom komboen og fullførte med... Ypperlig det. The butt slam. Runde til hver da. Må man spille på denne vann? Ja, absolutt. Det ikke noen valg. Denne eller Sky Symphony. Nice! Dropper punishen. Den punishable, men ingen punish. Fikk den fireball, prøvde kanskje på en crosscut DP eller noe sånt. Den vel 4 frames den, så. Ja, stemmer det. Fullstending. Lightkick inn i tats er vel den beste betten Ryu har. Ja. God anti-air, men Ark holdt seg bare tett på hot equalityen. Absolutt, jeg likte den standing heavy kick-checken etter headbutt-blokken også. Den var, det er en heavy, den kunne blitt punishet. Ja, den landet ganske langt unna. Han kunne punishet med en light tats, men det krever et viss awareness, det er vanskelig å ha for ham. Sick wolf punish. Veldig god V-trigg-aktivert punish. Det var det. Yes, Ark bra bruk av V-trigger. Absolutt. Blokker jeg! Dette bør være den. Yes. Ja da, det det. Ark dropper ikke komboen og tar første game. Absolutt. Vi får trykke på den hederlige pluss 1. Player 1, pluss 1. Yes. Alright. Siden er det Losers Find, er det best av 5 da? Eller er det best av 5. Ja, FD3, så tror jeg vet. Ja. Så det Ole Arthur sin andre FD3 i dag, faktisk. Ja, han var i Winners Find. Det var han. Det stemmer. Vi får se hvem som får... Det vel Stone Wesley Grant, da antar jeg. Det det. Ja. The king of the locals, ass. Ja, han har ikke vært slått en eneste turnering han har vært der. Jeg tror ikke han har tapt den eneste han har deltatt i. Nei, så det kan vel stemme, da. Ja, jeg tror det. Han har undefeated akkurat nå. Ja, nei, Stone Wesley er en ypperlig spillestil, spesielt for tournaments. Absolutt, han har den der Dark Horse tournament-spillestilen. Ja, vanskelig er det. Absolutt, i hvert fall. Fly, du er litt nærmere i tillegg, og så... Der får vi punishen der. Ikke en full punish, men en god hopp-lead fra Ole Arthur sin side akkurat nå. Og det det viktigste for Ryu i den matchupen her. Så lenge han ikke trenger å gå inn, så er han all good. Ja, der får Ark en kjempegod cross. Ingen kommer-grab. Kjempetålmodig. Kjempetålmodig dritbra spilt fra Ark, faktisk. Veldig tålmodig, ventet på et eller annet. Ventet på kanskje en til EX-DP-forsøk fra Ole Arthur. Og absolutt. Det fungerte veldig bra. Det funket helt tålmodig, ja. Gikk for avsluttet med EX-kommer-grab. Det var bra første gang han brukte kommer-grab det setet her. Nice parry og punish. Ingen Oki på non-EX-donkey-kick, dessverre. Det vet Ark også.
føler at parryen blir litt lettere for å treffe når, når han blokker veien opp. For da ja. Blir det liksom en fast timing sant, når han ja. Skal trykke. Ja, ikke sant. Ja, det går ikke an å endre denne. Og så kan du vel parrye, det tar vel både crossup og same side, regner jeg med? Ja da, han dekker hele kroppen sin. Ikke sant. Ok. Og gå for guardbreaken, droppe komboen. Og dette big... Åh, oh, gå for XCP på command-graven, da sikk. Åh, Ark med shenanigans. Åh, nå det en knapp som skal til. Åh, nice anti-air for... Du klarer å skvise den ut så vidt. Ja, fungerer du. Jeg tror Ole Arthur har ikke feilet på en eneste DP i hvert fall. Nei. Shit, ass. Det faktisk imponerende. Jeg bør ta notes her, ass. Åh, men der prøver han seg. Der, ja, må ikke oppmuntre mannen for mye Bigfoot. Da prøver Ole Arthur å være DP alt. Jeg skal hyre Ole Arthur til å være DP-coach. Det det jeg trenger på saga, ass. Ja, nå har Ark hjørnet og halve hoppbarn i lead. Han trader hjørnet, men det jo I bytte mot 250 damage. Ja, det var greit. Så det definitivt en trade jeg ville tatt. EX-kosket, han var lei av at DP-ene blir steppet, så han... Åh, oh, what? My man, DP-er alt. Ja, Ryu recovery jo bytte litt raskere fra EX-dengen. Ja. Ikke sant? Nice catch fra Ark. Går opp 2-0. Veldig fett. Eller, det mer riktig å si blir vel du må hoppe inn de fem første frames når rysen har boket. Og når han den til charge, så han jo allerede 10 frames inn I den. Sant. Det skal godt slipper, gjøres. Ja. Han kan slippe den etter du har hoppet og fått en rekke DP. Ja, ikke sant. Ja, det ganske sikk. Det kaller, det, det kaller vi en bra fireball. Det fullt lov å si at fireballs dårlig I fem, men dungeon får man ikke lov å si dårlig. Det sant. Akkurat den helt insane. Det som å... Åh, det bra bait fra Ark, hvis du... Ja, veldig bra. Good old there. Crush counter på crush counter. Se hvor mye V-bar han har bygget av det. Han har så vidt mistet åpen, men han har nesten full V-trigger. Jeg imponert over hvor mye V-trigger man bygger og treffer en liten crush counter. Ja, tro på rad, da snakker vi, ass. Ok, og det jo veldig bra for Honda å få V-trigger tidlig, fordi da har han mer HP og super armor med. Sånn, da husk å oppdatere sånn. 2-0, sånn. Åh, nice combo. Ok, Ark får ikke brukt... V-meter før nå, åh! Oh, nei, man vil jo helst ha en jette-situasjon mot Ryus en hånd da, når man aktiverer triggeren. Ja, det var, oh, nice patience start, ingenting, åh, oh, catcher! Rømd og parry! Åh, oh, nei! Det tror jeg død! Nei, hard på det kom hånd! Åh, ja, ja. Oh, no. Det hadde vært litt for mye comeback det der, om det hadde gått, ass. Du kan jo la Arthur takke bananfargen sin for at komboen slippet opp før Nice det, ass, Jesus Christ. Åh, oh, men Ark! Jettebra empty jump. Ja, absolutt. Det var kanskje sjekk. Du får jo blokke, jeg tror det 2 frames raskere når du empty jump. Arthur, altså, jeg gir faen I empty jump, så han fortsetter å dempe. Det helt sykt, ass. Ja, man vil alltid prøve. Oh, nice check. Sist så gikk Ark for microwall. EX command grab. Denne gangen sjekker Ole Arthur med stand air kick. Ja, bare å passe på at det ikke skjer igjen. Denne gangen fikk han parry med droppe combo. Mega finish. Nei, minus 8! Ark fikk ikke handstylingene. Det var en god crosscut fra Ole Arthur. Insane, faktisk. Det dead. Wow, Ole Arthur tar et game. Yes, tar et game. Samme posisjon som han var I losers final, faktisk. Han var nede 2-0. Comebacka med 2 runder selv. Ja, men da var det jo på Ken-switchen. Det sant. Det sant. Ja. Fokus, men. Fokuser. Jeg tror ikke med DP, men... Oi! Character switch fra Ark, kanskje? Eller bare litt pustepese, vi får se. Ja, kanskje bare en liten tenkpause. Jeg synes Ark spilte det veldig bra med hånd, altså. Det synes jeg også. Ser ikke... Jeg skal ikke si noe, I hvert fall. Nei, men det jo opp til spilleren å bestemme det. Absolutt. Så klart. Kanskje vi får en aldri så liten Zangief! Nei, her må Ark velge selv. Ikke presses yes. inn I å velge en verre matchup. Ikke la Big... En verre matchup? Det finnes jo ikke en eneste bra matchup på starten av sangen. Jo, Urin. 6-4 til sangen. Hva har jeg hørt på Twitter? Gif god mot Urin. Bison, Balrog, Urin. Ja, sant? Alle karakterer som liker å putte seg selv I minus 2 situasjoner. Stemmer da. Yes. Han også god. Dette for VM-en. Ja. Dette for VM-en, sier han. Dette for VM-en. Et shout-out. Hvis VM-en fortsatt I chatten, dette Jeg kan ikke ta på horribelt. Nei. Ark velger det gode kostymet. Så det Mecha Geek, gul, for å representere alle EX-barn han skal bygge og bruke. Kudia in the chat også.
Alright. Så starter med en Omega Solar Plexus Strike inn I crossover 90 og 80 inn I back row. Åh, dette ser... Men på grunn av counter-hit-jammen så ble det faktisk ikke SPD-hit. The curse of Gif. Det bare å matche mot Gif, folkens. Får en counter-hit så det verre for han. Yeah. Matchup-messig så vil jeg si Gif og Honda egentlig har samme matchup mot Ryu, men Gif krever litt mer korrekt spilling. Ja, absolutt. Gif en utfordrende karakter. Yes, Vemen, det det for deg, Vemen. Ark har dedikert dette gamet til deg. Okay. Oh, masher den! Masher den strien! Ja, ikke så farlig, man tar ikke så stor punish I akkurat det tilfellet. Nei. Ser vi Olav kan spille veldig forsiktig. Han har spilt mot Gif før. Han har kjent tegninga. Ikke gå nærme. Stemmer det. Oh, catcher han her, men han har... Jo da, han sitter på nesten 3 bars. Velger å bruke 1 baren for å få hard knockdown. Yes. Oh, oppsynsvekk! Det V-shift options-vekten, men... Ja, men det fungerer også I solarship backdash inn I å trykke en knapp. Nei, han mikser SPD-inputten for et... Ah, dette dead. Han får larger unblockable setupen, og siden det bare trengs et light kick, så var det null stress å trykke kombo. Ja. Ark sier vi ferdig med GIF. Greit. Ja, forståelig det. Det bare å slenge den karakteren der I søpla, ass. Så den dritt karakter, ass. Ja, artig nok så har GIF faktisk favorable matchup mot Ryu I Street Fighter 2. Og han har, I ST? Ja, I Super Turbo. Ja. Han har 5,5 matchup mot Ryu. Det en av de to matchupene han har favorable I hele hvorfor, spillet. Hvorfor det? Det sannsynligvis fordi backdash ikke en ting I det spillet, så... Ja, så SPD Heaven. Ja, når du først kommer deg inn på Ryu, så kan du også, rette med han ordentlig bra. Round start SPD også. Det har jeg hørt Ja, men det ikke på grunn av det, da. Nei. Det sannsynligvis fordi Gif en av karakteren som kan meet-ge med Curse of Light Kick og fortsatt blokke reverses I spillet. Okay, så han kan bare blokke DP på wake-up. Ja, for alltid. Ja, skjønner. Ja. Vortex Gif, det høres ekkelt ut. Han skummel. Han jo fortsatt bottom tier ST, men akkurat Ryu har en god matchup. Skjønner. Yes, bak til Honda. Hvis du bare gjør deg klar. En god parry fra Ole Arthur, men på grunn av avstanden så lander Ark safe. Så det var god recognition for en accidental outro når han skulle correct aim. Det fint det lysespillet nå. Kjenner det godt selv fra å spille LX og Miko. Prøv å kleppe, men der var det faktisk en accident. Ole Arthur bare tørst etter sjansen til å gjøre en entire DP. Ah, så faen jeg. Ja, gå på dashen igjen, ingen check. Det som noen som bruker de antirøyketablettene eller lignende, så han må bare poppe en til entire DP for å føle seg bra. Oi, det var det dypeste jeg har sett på lenge. Utrolig at Ark sin jumping down medium kick ikke traff det. Ja, den var nasty, ass. Insane attack, faktisk. Det var modig. Ja, start med butt. Får den bra. No fly zone skriker Ole Arthur mens han ikke får ut. Ja, men der fikk Ark fly. Ja. Okay, der får han jump in. Ark akkurat ikke tid for heavy puncher, men man får jo litt bar I hvert fall på blokk også, som han da. Han jo ikke en av de karakterene som ender opp. Men den activation har 5 frames recovery, så... Hjelper ikke å aktivere point blank inn I headbutt. Nei, så. Ser vi Ark relentless kom inn, som egentlig en god idé, noe som Ole Arthur da vet ikke, det liksom lite Honda kan... Ok, nice, neutral jump! Dropper fulle punishen, men det bedre enn å bli truffet I hvert fall. Han fikk ikke ut! Norman, du har kikket opp en god entire DP fra Ole Arthur. Reverse 3-0 fra Ole Arthur faktisk hele veien. Ja. Comeback King. Ja, bro. Få comebacken mot Storm Vessel også, da. Så. Alright, da spill for begge. Ja, det Grand Finals nå, men. Bli sittende, men. Ja, det sånn for det. Ja, nei, bare løp på noe. Ole Arthur skal få lov av Toilet Break før Grand Finals. Lurer på hva slags stoffer han må ta på til toalettet for å
comeback mot Stormestone, men vi får se. Ja, jeg tror det så klart Ark kunne vunne hvis han holdt seg på hånda, og han vet det garantert. Sure. Det, men, det gjør han nok. Det jo local, så da det definitivt lov å spille det man vil også. Ja, så man absolutt. Må jo kunne gi en shout-out til Geef. Han sa det jo til meg I stedet da vi spilte Casual, så han angret på han ikke hadde spilt Geef ett game når han var på stream, ja. Så han fikk sjansen på nytt. Du lyst til å være ferdig? Ja, jeg kan, ja. Men jeg kan opp til det, og så kan jeg fikse... Det 3-2.